Africa Israel Initiative inviterer til Israels tur under løvehyttefesten, sammen med afrikanere fra flere land. Vi bor som vanlig mye av tiden I Bibelens hjerteland Samaria, der vi også skal besøke flere steder. I Judea står blant annet Betlehem og Hebron på programmet, og selvsagt bruker vi mye tid I Jerusalem, der vi også skal delta I den årlige Jerusalem-marsjen. Bibelundervisning og faktainformasjon om landet vil berike deg når vi går I Jesu fotspor I Galilea og tar båttur på Genesaretsjøen. I tillegg besøker vi holocaust-overlevende I Haifa, vi skal til Karmelfjellet, Jordandalen og Dødehavet. Meld deg på til en uforglemmelig tur til Israel under Herrens egen høytid, løvhyttefesten.